Da. Velkommen til oss. Velkommen til podcast nummer 8. 8. Herlig. Ja. Ja, du har vært ute og kjørt litt motorsykkel. Ja, endelig. Nå Harlin på veien og 10-12 varmegrader og sol og da Klasbu happy dude altså. Klager ikke på det. Jeg satte selv på vinter eller hva sier jeg sommerdekkene nå i går og ja. det er bare det så deilig å bare få på dem. Da det liksom vår. Bekreftet våren liksom. Ja, du ser at det begynner å komme litt grønt på trærne og det herlig. Det utrolig deilig, så får vi bare håpe at situasjonen i verden endrer seg i hvert fall litt. Ja. Fikk vi greie på i går då efter presskonferensen med Erna och company att eller i min situation då med jobb och såna ting så är det i vart fall 15 juni det snackar om och det ser ut som att gymmen inte kommer att öppna för dag heller. Tidigst. Man ska ju komma med nya utöver sommaren då 1 maj ska de komma med vidare tiltag men det kommer ta en stund det här. Tar en stund och sommarkroppen 2020 utgår för de flesta. Har du fått tränat någonting eller? Det är samma. Lite sån småtter i next to nothing egentligen. Så ja, så sånn er det. Det får bare prøve litt innimellom og turer og sånt så. Jeg har ikke noe sånn føler ikke noe krise på det. Det gjør jeg ikke. Det jo mye verre for de som i griseshape og har lyst til å holde det. Jeg bare sånn helårskroppen, jeg. Så for meg så føler jeg ikke det noen krise, men jeg litt rastløs og kjenner at jeg må begynne å prøve å bevege meg innimellom og gjøre litt. Ja. Men det klart, hvis ikke du åpner noe gym før ut i slutten av juni, så... Det er over 2 måneder igjen, altså. Ja, det er sjukt. Og jeg kjenner nå at bare det å gå hjemme, ja, jeg har masse å gjøre, og jeg får jo trent noen dager i uka, og ut og gå lange ture med bikkja, men jeg kjenner likevel, jeg savner den her hverdagen, og bare ha jobben å gå til, og... Ja. Ja, og ikke minst kunne besøke folk. Jeg føler vel ikke at jeg har vært den som har vært verst rammet sånn sett. Vi har jo vært sammen under hele denne perioden, og noen andre som jeg liksom ser sånn innimellom, som også har vært, ja, vi holder avstand og driver ikke og klemmer på hverandre og sånn liksom. Men jeg har ikke vært en sånn isolert, altså skulle jeg sitte hjemme i stua mi og sett på Netflix og spise potetgull hver dag, så hadde det klikket for meg. Så jeg, nei, det hadde ikke gått. Nei. Men det går an å ta hensyn og holde seg rein og vaske seg og liksom holde avstand og alt sånn, uten at man må være helt nazi, men man må jo selvfølgelig ta hensyn til dette. Så, ja. Så det gjør vi. Men det virker jo i hvert fall som, eller det er jo helt klart at de tiltakene som regjeringen har satt har gitt resultater. Det ser det ut som, og det er jo kjempebra. Nå har det var vel tallet nede på 0,7. 0,7, ja. Og hvis det går ned til 0,5, så var det likt eller tilsvarende en vanlig influensa. Ja. Eller noe sånt. Så at det virker det, gjør det jo. Ser jo andre steder som har tatt litt annen approach. I Sverige, der går det ikke fullt så bra. Nei, der det nok litt mer kriseomdann. Ja. Og da viser det seg jo at man har rett. Men jeg fortsatt kjempebekymret for økonomi og bedrifter og småbedrifter og sånn. Og nå åpner de jo også for at sånne one-to-one firmaer kan jobbe. Ja. Og det på en måte innebærer jo også fotografi. Men jeg føler vel at selv om det blir lov, så er vel alle, ja, i hvert fall i mitt tilfelle som jobber mest med bedrifter, så er jo fortsatt kundegrunnlaget like borte, for de er jo rammet, og de bruker jo ikke penger på sånne ting. Ja, det går jo igjen i alle ledd. Ja, så det er ikke bare det at... Så det jeg tenkte var kanskje litt negativt av meg å tenke for så vidt, men ok, nå åpner den for muligheten, det vil si at hvis jeg skal ha noe støtte, så sier jeg at nei, men du får jobbe. Du får ikke noe støtte. Her blir det sånn. Men jeg blir jo like mye rammet når kundene mine ikke er der. Nettopp, for de er jo rammet i sin tur. Ikke sant? Ja. Så, nei da, så vi får bare satse på å håpe at det går seg til, så gjør det nok det. Ja, det gjør nok det. Ja. Det kommer ta litt tid bare. Ja.
Så i dag skal vi jo ha en litt, kanskje litt spesiell episodepodcast. Et, hva skal jeg si, et mye debattert tema. Ja. Så, eller kanskje lite debattert, for det er veldig få som vil snakke om det egentlig. Ja, så min følelse på det er jo kanskje at det er litt ensidig debatt når det kommer til steroider og doping og den biten der sånn. Og det blir litt sånn, hva skal jeg si, sånn VG, Dagblad, skrekkpropaganda og, mm. og at det er liksom, det er bare de aller verste tilfellene som kommer frem da. Mm. Så i hvert fall, jeg har i hvert fall lyst til å prøve å få et litt mer nyansert bilde på dette issue, for at det er et issue, det er det. Mm. Vi skal jo snakke om et middel, holdt jeg på å si, som er strengt ulovlig blitt siden 2013. Mm. Så det er jo kriminelle saker, men likevel så er det jo ting som brukes. Og jeg tror vel at så lenge vi har prestasjonsidretter og i andre sammenhenger, nasjonal heder og ære, ikke minst penger, så vil det problemet alltid være der. Ja, ja, det kommer alltid eksistere. Alltid. Så jeg er jo kjempeglad for at man prøver å begrense og få for eksempel opplyst unge mennesker på 18, 19, 20 år, at det å trykke i seg sånne type ting, mm. det er absolutt risikobefengt. Mm. Og det er liksom, det synes jeg er kjempebra å få fram. Men det er absolutt ingen tilhenger av disse skremselspropagandaene som er totalt usanne. Mm. Du vet ikke om du husker 90-tallets poster-propaganda, hvor du fikk svære bilder som hang rundt på alle gym om at du var stor oppe og liten nede. Ja. Ja. Og det er jo også en sånn total usannhet som bare faller på sin egen urimelighet den gangen. Mm. Og det vil jo ikke skremme noen når man liksom sier at det her er jo bare tull. Og sånn synes jeg liksom det fortsatt litt er da. Det er for lite kunnskap og for lite forskning som kan liksom bevise hva som er hva oppi dette her, synes jeg. Ja. Sen en ting som irriterer livet til meg, det er for eksempel VG skriver om da det en lang kar har klikket på Aker Brygge i Oslo, ikke sant? Han var drita full og full med narkotika. Och så tränade han på gym, så han var lite tränt då. Mm. Då skriver VG dopet kroppsbygger. Klicka och drepte ja. Och liksom. Men vad man hade spilt tennis istället för? ja. Hade det stått då liksom dopat tennisspelare? Nej. Men de älskar och liksom hänga ut kroppsbyggare och det är kun dopen eller just steroiderna då som har gjort att de har blivit clean gärna. Ja. Då är det att de har brukt massa amfetamin och var dritfulla. Det har liksom inte nog med saken att göra. Nej, det poängen blir bara borta. Ja. Och sånt som en av måtene jag har på sig prövat att förklara detta mitt syn på det är att det är liksom si det är tre kategorier som väljer att bruka steroider då. Du har liksom ungkalvene som får tak i noen piller eller noen sprøyter og synes dette er dritkult. Ikke kan de trene, ikke kan de spise, ikke kan de oppføre seg, men de vil bare se svære ut. Ja. Og så blir de sånne vannfyllte ballonger som går rundt med kaktus under armene og tror de er store. Det er liksom en sånn ufarlig gruppe som for andre, men for seg selv så er det jo farlig, fordi de risikerer jo faktisk å aldri få barn, ikke sant? Hvis du velger å trøkke i deg sånne ting, så kan du tulle til egenproduksjonssystemet ditt, og det kan resultere at du kan aldri bli pappa eller mamma, liksom. Og det er ting som jeg synes burde heller komme fram enn sånne løgner og skremselstull. Ja. Og så har du liksom den kategorien som driver og brenner lys i begge ender, som skal på byen og være svære og sterke og skremmende, og de skal slåss, og de skal være liksom den greia som er absolutt farlig, sånn som jeg
oppfatter det i hvert fall. Og i tillegg så trykker de i seg alkohol, det amfetamin, det kokain, det liksom alle disse farlige tingene. Mm. Og den mixen der, det blir liksom som blir omtalt i VG som kroppsbygger, drepte eller slo ihjel, eller, ikke sant? Og det er jo heller ikke noe seriøs kroppsbygger. Så har du liksom den idrettsutøveren da. Mm. Og det behøver absolutt ikke bare være kroppsbygger eller fitnessfolk. Nei. Ikke sant? Det er prestasjonsidretter i alle ledd. Men de gjør på en måte ingenting galt. Sånn sett, altså de gjør jo noe ulovlig, for dette er kriminelt. Mm. Men det eneste de driver med er egentlig å ha kjøleskapet bøtta fullt av sunn mat. Og så jobber de jobben sin og tar vare på familien sin, og så trener de og sover de. Mm. Men det kommer litt, de blir også satt i den kriminelle båsen, og når media omtaler en fitness dude eller en kroppsbygger som en kriminell gærning, så er det det bildet allmennheten får da. Og det synes jeg er litt dårlig gjort når vi er glad i denne sporten og vet hva faktisk man kan få til uten ulovlige midler. Og også de som velger å bruke det, den jobben de legger ned i det, er så enorm. Og så just det at de er jo helt vanlige mennesker. Ja. Det er liksom, ja, no, et fåtal, men det er det samme som noen mennesker kan hantera alkohol, klarer å liksom dricka utan att bli drita full och utan att bli gärn och ska slå andra på käften. Mens noen klikker helt. Ja, og sånn er det her også. Sånn er det her også. Og spesielt når man da har en del issues og utfordringer fra før, ja. Og man liksom har, det ligger latent med depresjoner og mobbeoffere og liksom store problemer som dette bare underbygger, så er det på en måte ikke det man liksom velger å døtte i kroppen som er det store problemet. Det er vel noe som ligger der fra før, tror jeg da. Ja. Men jeg er ikke noe lege og jeg er ikke noe psykolog, men... Men det er en oppfatning som jeg tror mange med meg har. Så, helt klart. Nå skal vi jo snakke med Joakim Pedersen, som har vært veldig mye i media i det siste, og gått ut med sin historie. Og det blir jo litt artig og spennende å høre hva slags tanker han har om dette. Og så har jo han med seg en lege, er det ikke det? Jeg vet ikke om hun er lege, det er i hvert fall hun som leder det her steroideprosjektet, og som er for å hjelpe folk ut av misbruk og veileder og et cetera, et cetera. Jeg er ikke så innsatt i det. Vi skal få høre, det er det hun skal fortelle mer om. Kristine Wisløv heter hun. Ok. Så ja, det blir en spennende episode det her. Ja, jeg tror det blir en spennende episode. Og en annen ting er at jeg håper jo at det sitter flere der ute som ser og hører på dette her sånn, som kanskje har kjempemasse å komme med, masse kunnskap, masse erfaringer og så videre, som kan gi et litt mer nyansert bilde på det, og da har jeg veldig lyst til at de tar kontakt med oss, og jeg føler jo at jeg har ikke hatt noe problem om noen ville vært anonyme og kommet inn med, jeg ville jo helst hatt et åpent og ærlig ansikt å prate med. Men, ja, for det er et tema som vi kan snakke om veldig mye, egentlig. Ja, jeg tror vel ikke at dette her blir med denne episoden. For da blir det jo på en måte kanskje litt sånn ensidig som vi ikke har lyst til å ha det. Så ønsker jo å få liksom, selv om altså, vi har jo vært i dette miljøet i mange, mange, mange år og har jo sett og kjenner til og fått presentert for oss en masse historier fra folk som vi kjenner til, så av den grunn så kjenner man jo til en del problemstillinger og så videre, men det betyr jo ikke at selv om en kompis kommer og forteller sine erfaringer til meg eller til deg, så er ikke det det samme som å stå på forsiden av VG eller TV2 og gjøre det. Og derfor så, det er jo en av grunnene til at jeg føler at jeg kjenner litt til dette her da. Lang erfaring med å jobbe på en måte med mediene i denne sporten, så får man litt sånn, og derfor så vet jeg jo også litt mer kanskje da, enn menigmann.
Og derfor jeg liksom kanskje tenker at faen altså, må få fram litt grann mer nyanserte ting enn bare de skrekkhistoriene. Så jeg håper at om det noen som har lyst til å prate litt rundt dette her, så nok gi en litt annen historie og side av saken, så har det vært helt gull. Absolutt. Skal vi plinge på Joakim og se om han klar? Vi kan prøve å ringe vi, vet du. Så da skal vi, kan vi egentlig bare starte. Da kan jeg bare starte med å si velkommen til Kristine Wislöf, som leder steroideprosjektet. Jo, takk. Kan du fortelle litt mer om hva steroideprosjektet er og hvordan det startet? Ja, det begynte i, vi startet opp steroideprosjektet i starten av 2014. Grunnen til at vi startet det var fordi at det ble ansvarsplassert til spesialisthelsetjenesten for avhengighetsfeltet, der brukere som hadde fått konsekvenser etter bruk og trengte hjelp til behandling og komme seg ut av det, fikk ansvar for dette, disse brukerne, eller denne pasientgruppen, til å hjelpe dem. Og så var det også samtidig ulovlig gjort i Norge å bruke steroider i 2013, så dette var en sånn pakke som kom fra politisk nivå. Og så ble det da, det var lite kunnskap på feltet. Ellers i verden så er det heller ikke plassert eller organisert dette med behandling og hvordan hjelpe steroidebruket. Man har hatt masse fokus på det til toppidretten, men lite sånn til oss andre i samfunnet som gjerne kanskje har brukt litt mer, fått litt mer alvorlige konsekvenser, ikke hatt oppfølging når man har heller brukt steroider. Så da ble på en måte oppdraget mitt at jeg skulle starte opp, samle kunnskapen og formidle den ut til spesialisthelsetjenesten i avhengighetsfeltet, sånn at de var klare for å ta imot denne pasientgruppen. Men så jeg jo at kunnskapen er jo liten generelt i hjelpeapparatet, så det er jo noen som skal henvise inn til spesialisthelsetjenesten, og hvis de ikke blir etterspurt, ikke kunnskapen er der hos fastleger, hjelpeapparater generelt sett, så kommer jo heller ingen inn i behandling. Så vi har jobbet tett på førstelinjetjenesten, fastlegene og spesialisthelsetjenesten generelt. Samtidig så ser vi jo at dette, det er mange, hvis man først er i behov av hjelp, så er det et ganske bredt spekter, ikke sant? Du kan ha hormonplager, du kan ha hjerteplager, du kan ha mange forskjellige plager, og dermed så må vi også bygge opp kunnskapen i andre spesialiserte avdelinger i sykehusverdenen. Og så har vi jobbet hardt med å også nå ut til brukergruppen og deres pårørende, fordi at mange tenker jo at det å ta kontakt med hjelpeapparatet, det er en vits i, for de har ingen kunnskap, de stigmatiserer deg, de ser på deg som en litt sånn juksepave som har brukt og for å bygge kropp og muskler. Så vi har jobbet veldig, veldig hardt ut mot brukergruppen og pårørende for å nå ut med vår informasjon og kunnskap til de da. Men når du snakker om brukere og dette her sånn, altså, snakker du da bare om typ fitness, kroppsbyggere og den biten der sånn? For vi vet jo at altså, alle prestasjonsidretter og sporter og ting hvor du kan tjene noe på det, i den fitnessbiten så tjener man jo mest på hvordan man blir sensut og sånn, men du har jo liksom ekstremt mange andre idretter og sporter som det er like utbredt, men ikke like synlig. Så spørsmålet er, altså, er det kun liksom fitness- og kroppsbyggingsverden dere går til, eller er det andre sporter og idretter som, altså, alle som bruker, rett og slett? Ja, det kan jeg si en del om, fordi for det første så vet vi at sånn som når det egentlig kom litt i samfunnet, sånn på 80-tallet, så var det ganske store kropper og muskler som var miljøene man brukte de. Det var også litt fordi omsetningen skjedde i disse studioene. Det var der man kunne få tak i. Verden har endret seg, motebildet har endret seg, så det er ikke alle nødvendigvis som er så opptatt av så store kropper. Så det er jo mer den fittete, pene kroppen. Samtidig så er jo netthandel blitt et tema, så man trenger ikke å oppsøke de enkelte miljøene man kan få kjøpt hjemmefra. Og så ser vi jo på de mangfoldsundersøkelser som er gjort at det er 2-3% av unge norske menn som har prøvd eller bruker steroider. Og det er klart at hvis man ser på fitnessprosenten, hvem som driver med fitness, og 2-3% av norske unge menn, så
är det inte så många i fitnessmiljöerna som i förhåll till den procenten. Samtidigt som jag sa I stad var ju att vi har jobbat hårt med att försöka hjälpa nå ut till brukergruppen. Så vi driver en tjänst där folk kan utan hänvisning bara ta direkt kontakt med oss eller mig på telefon eller mail för att höra vad kan jag få hjälp till, hur är det och då plejer jag snacka med dig och det är ju ett fåtal av de över 530-40 jag har snackat med som är I fitnessmiljöerna. De flesta har startat med detta för man känner sig kanske lite liten, lite tynn, typiskt den där årstallet när man går från mangfoldsidrotten, börjar på träningsstudie, börjar att se på jentorna eller jentorna börjar att se på gutter, det är ju någon jenter som brukar också. Och man känner att man inte responderar sånt som väninnan eller vännen, inte sant? Man blir inte lika stor, man växer inte lika fort, musklerna kommer inte, inte sant? Och han kompis min han ser så fet ut det vi gärna är också. Och så är det klart med internet idag, ikke sant? Man har ju man säljer ju sig själv hela vägen med att snappa, ikke sant? Det är bilder av sig själv och kropp. Så därmed så ser vi att det är ju en det är nödvändigtvis I fitnessmiljöerna detta är där är det nog också mycket utbrett, men samtidigt så är det väl så mycket I andra samhällslag då. Så är det spännande att se också detta här med genomsnittsålder på uppstart av bruk. För vi ser I förhåll till forskningen som har blivit gjort hos oss så ser man ju att genomsnittsåldern är 21,5 år cirka. Och det är ju för de yngre inte brukar eller startar upp, men det är ju för det är väl så många gott vuxna som börjar. Inte sant I 30, 40, 50 års åldern. Och det är ju sällan I förhåll till andra avhängighetsskapande medikationer då eller preparater att man börjar eller debuterar I en ålder av 30 40 50. Och det är också något med, ikke sant? Alltså om man driver med motionsidrett eller motionsrenn eller fördi man føler det på att man att kroppen börjar ändra sig lite då. Den gör det dessvärre när man när man blir det, ja, ikke sant? Och då är det klart att man får ikke den samma responsen. Man får ikke til å hakke samme energi I alle disse tingene. Mm. Men ikke det, altså hvis man skal se på steroider, unnskyld, eller testosteron da, som jo da mannegen, holdt jeg på å si, det som bygger mannen. Hvis man da en voksen person, 40 pluss, så har man jo en veldig mye lavere testosteronproduksjon enn hvis man 20. Og hvis man ser på den medisinske siden, det sånn, hvis jeg sammenligner med når damer kommer I overgangsalderen, da, så får de på en måte veldig lett og veldig raskt hjelp I legesystemet, hvor de får østrogentillegg og så videre, for å underlette den og komme tilbake til normalen. Men hvis en mann har og opplever det man kan kalle for overgangsalderproblemer, med lavere sexlyst, mage, ikke sant, alle disse tingene her sånn, så får man jo ikke hjelp hos legesystemet, eller man fikk I hvert fall ikke det tidligere da. Jeg tror utifra det jeg hører så det blitt bedre, men likevel så har jeg jo fått veldig mange historier om menn som har liksom fått gått og målt sine testosteronnivåer eller alle disse nivåer, jeg kan ikke alle disse nivåene, men det en del greier man måler og ser at ja, nei, du har lave nivåer, så du burde liksom ha gjort noe, men ja, hva gjør vi da? Nei, det vet jeg ikke. For det liksom doping det da, hvis man, men ser dere på det aspektet som det samme, eller det en annen, har dere en annen innfallsvinkel på sånne ting? Altså, det jo sånn I Norge at hvis du har for lave testosteronnivåer, og du daler og kjenner på alle disse symptomene som du beskriver, så får man stort sett hjelp, altså, og det medisinsk foreskrevet testosteron I Norge, for de som ligger for lavt. Og så kan man si at kanskje de referanseverdiene man sier I Norge liksom laveste verdi, men så tar man jo en vurdering I forhold til alle symptombildene du også skriver. Altså, ikke sant? Da ligger du laveste verdi som 40-åring, depressiv, ingen sexlys, potensproblemer, typisk litt sånn kvinnemage, ikke sant? Alle disse tingene. Så stort sett så tror jeg legene hjelper deg I dag med det. Så jeg tror nok det bildet har endret seg. Det veldig mye fokus på det, også på TV og I reklame. More man, ikke sant? Du, nå må du kjøpe produkter som hjelper deg med dette.
Jeg, og det som er dilemma med å innta ting du kjøper illegalt, da, jo at du vet ikke hva du får. Du vet ikke hvordan det virker, og du blir ikke medisinsk fulgt opp, ikke sant? Og det kan gi ganske mange alvorlige, både psykologiske og fysiologiske konsekvenser, selv om det begynner i en alder av 40-50, ikke sant? Så det noe med, det verdt det? Det man ønsker, ikke sant? Det ikke bedre da å oppsøke ordentlig hjelp? Sier du at det kommer en til dere som som over 40, og som har medisinert seg selv, så å si? Kjøpt og illegalt og brukt det for å få opp litt bedre nivåer. Kan dere da hjelpe over han på å få ordentlig medisinsk hjelp? Så han slipper å gjøre det selv på en måte, at han da får legeoppfølging, får hjelp på den måten i stedet for? Ja, folk kan ta direkte kontakt med meg da på mail eller telefon, og da veileder jeg i forhold til hva som hvordan gå frem videre i forhold til behandling. Jeg veileder også gjerne fastlegen, og jeg ringer gjerne fastlegen for. Oi, nå er det fastlegen selv. For fastlegen en nøkkelperson, ikke sant? Han må inn i bildet. Vi kan ikke ta folk inn i behandling, for vi kan ikke ta det direkte inn i sykehuset. Jeg sitter i Oslo Universitetssykehus. Men vi kan veilede fastlegen i hvordan gå frem, hvilke blodprøver, hvordan utrede, hvor skal henvise, hvis så i tilfelle, og hvilke medisiner egentlig lurt å forskrive da, ikke sant? Ok. Men da det jo liksom sånn, når man kommer til Joakims tilfelle da, hvor han uttaler, ikke sant, han har opplevd, han var liten og tynn, han ble mobba, han ble plaga, og gikk på en måte, han har jo ADHD og tics og sånne ting som har gjort at han har blitt et mobbeoffer da. Og det virker kanskje på meg og andre som de, sånn som Joakim, som har hatt såpass mye issues fra barndommen av, får større problemer av å da velge en løsning som å bli stor og sterk og trøkke seg alle mulige slags medisiner. Og nå vet jo ikke jeg om Joakim har brukt andre ting også, men jeg vet jo også at det er liksom den kategorien som synes det kult, og jeg vet at ikke Joakim sånn at han flyr på byen og sånn, i hvert fall nå, men altså den der å bli stor og sterk og skulle ta folk og bruke da amfetamin, kokain, alkohol og steroider og alt dette her sammen. Og disse folka blir jo liksom ofte beskrevet da på forsiden av VG som sånn, kroppsbygger, slone, sånn og sånn, var dopa, ikke sant? Og så, altså den kategorien der føler liksom vi som glad i det der treningsmiljøet da, blir så dårlig gjort noen ganger da. Så det liksom sånn, ja, den nyanserte bildet liksom veldig ute etter å få fram da, at det finnes ofte underliggende årsaker til at du også får kjempeproblemer når du velger å bruke steroider, fordi at du da har issues fra før som du sliter med, og så bruker du gjerne andre rusmidler i tillegg sammen med dette her sånn, da får du en sånn der little mix liksom. Kan du si noe om det liksom? Ja, jeg kan, for det første kan jeg si at det ikke sant, det store varianter i hvem som begynner å bruke og ikke bruke. Joakims tilfelle, andre har helt andre bakgrunner og årsaker til å starte opp. Og det jo ikke nødvendigvis sånn at man har vært mobbeoffer eller alt dette her når man begynner heller. Det helt vanlige, helt alminnelige gutter med helt vanlig oppvekst på skole og hjem som også starter opp med dette. Men det jeg kan si noe om jo at det å innta steroider, ikke sant, det jo, som noen kaller det, litt sånn russisk rulett, fordi man vet ikke hvordan sin genetiske sårbarhet da, ikke sant? Og man kan også ha brukt det en gang, to ganger, fem ganger, det går helt fint, og så går det plutselig ikke fint mer. Og grunnen til det fordi man inntar testosteron, altså det mannlige kjønnshormonet. Og man må innta mer enn det kroppen produserer selv for å få effekt av det. For å si det helt enkelt, så har man oppe i hodet noe som heter hypofysen, som styrer hele hormonproduksjonen din. Den sånn at den smaker på blodet hele tiden. Når den kjenner at du har nok testosteron i blodet, så tenker den at i dag kan jeg ta meg fri fra jobb for å produsere disse signalstoffene som lager testosteron i kroppen. Det
er det som gir den hormonelle forstyrrelsen. Og om hypofysen smaker på blodet den dag du avslutter å bruke igjen, og tenker at «Oi, nå er det for lite, nå går jeg tilbake igjen til fulltidsjobb», det vet man ikke. Og det er jo det som er faren, ikke sant? For plutselig kan hypofysen tenke at «Nå blir jeg ufør for resten av livet», eller «Jeg går tilbake bare 40%», og at du dermed blir lav på testosteronnivå, eller ikke får i gang testosteronnivået ditt i det hele tatt. Og dette med testosteron har en veldig påvirkning på blant annet den psykiske tilstanden din. Så har du lavt testosteroner også, så blir du jo, som vi snakket om i sted, liten sekslyst, veldig dårlig selvfølelse, store depresjoner som kan føre til opp og til at folk velger å ta sitt eget liv, for det blir så tungt å leve, massivt med angst. Og så har vi alle disse fysiologiske tingene i tillegg, for det at menn har for høye testosteroner våre i kroppen, så er det absurde at da blir testosteron gjort om til østrogen, som er det kvinnelige kjønnshormonet i en mannekropp. Mm. Og dermed så det første det kvinnelige kjønnshormonet gjør, er som når vi begynner å produsere det vi kvinner i større mengder i puberteten, er jo å begynne å utvikle brystkjertler blant annet. Mm. Og det for menn å få pupper, ikke sant? Det er jo ikke noe stas ikke eller bitt. Og du har investert ganske mye penger, tid i å bygge kropp, og så får du utviklet bryster, ikke sant? Mm. Og for å unngå det, så kjøper man jo gjerne illegalt antiøstrogener på nettet, ikke sant? Mm. Og det er medisiner som kvinner bruker når de har fått brystkreft. Ja. Ikke sant? Det er medisiner som er liksom helt heavy å ta uten å bli medisinsk fulgt opp. Mm. Og så er det ikke nødvendigvis de virker, så du får pupper allikevel. Ja, og det trekker seg ikke tilbake hvis du stopper å bruke, ikke sant? Nei, da, vi vet jo om og kjenner jo til mange som har måttet ta, hva det heter for noe, gynoplastikk. Gynoplastikk. Ja. Ikke sant? At de må inn og operere bort disse kjertlene, så det er ikke ukjent det. Nei, og det er heller ikke gratis å gjøre, ikke sant? Nei. Det er ikke, nei. Og så går det ut over hjerte og kar og nyrer og lever, og, ikke sant? Det er mange konsekvenser. Ja, og det er jo en ting som jeg har fått informasjonen om av brukere som da har holdt på i mange, mange år, og er huge, altså de er gedigende mennesker, holdt jeg på å si. Og de har gått gjennom også disse prosjektene som du sitter for, og fått beskjed om at ja, alt er forstørret. Hjerte, blodårer, alt er mye større enn på en normal person. Men igjen da, så har det vært sånn, i og med at alt er forstørret, så har det liksom ikke hatt sånne kjempekonsekvenser opp på død da, fordi at alt er større. Er det sant? Nei, det er hjertet blir forstørret, men det som er problemet er at det er venstre hjertekammer som blir forstørret. Så dermed så blir, men det gjør at veggene i hjertet ditt, for du har fire rom, som blir tykkere. Aha. Så dermed så blir det mye mindre plass til å fylle opp blod som skal ha oksygenrik oksygenmetning i seg og bli pumpet videre ut. Okay. Så det blir mindre blodomløp i kroppen med oksygenrikt blod. Og når hjertet blir forstørret så blir pumpeemnen og fleksibiliteten til hjertet mye dårligere. Mm. Samtidig så blir det tettere, altså årene blir ikke større, de blir tette av fett. Okay. På grunn av østrogenøkningen og sånn, så hjerteinfarkt er ganske vanlig for mange som har brukt over lengre tid. Mm. Mm. Så det er alvorlig konsekvens. Mm. Men er det, hvordan skal jeg si, framförallt de som har brukt väldigt stora mängder som får förstöra hjärta, eller har det ingenting att si mängderna? Alltså, det vi ser är ju att det klart det har ju ofta en konsekvens av vad du bruker, hvor mye du bruker og hvor lengden du har brukt. Men så har vi jo enkelte som er veldig genetisk sårbare da, som ikke trenger å ha brukt mer enn bare noen måneder, og så går det skikkelig dårlig, rett og slett. Så det er som jeg sa i starten da, dette med russisk roulette, altså, hvem av oss, meg eller deg eller neste gang eller, og hva er det man får når man kjøper det, ikke sant? For veldig mye man kjøper er jo ikke apotekvarer. Nei, veldig mye av det er jo, kan jo være laget på et eller annet russisk baderom, det med kakelakker og det ene og andre, det vet man jo ingenting om, så det er jo en av farene. Men en av de tingene som jeg er veldig opptatt av skal komme fram i sånne ting, det er jo ikke gå tilbake til denne skremselspropagandaen som vi opplevde på typ 90-tallet, hvor det henges opp plakater på alle gym om at du får svære skuldre med liten pikk, liksom. Og det, sånne ting
sånne ting faller på sin egen urimelighet, fordi at det vil ikke folk ta seriøst, fordi at det faktisk ikke sant. Og, da, og det vil folk finne ut av. Og nå håper jeg jo, og det virker jo som at forskningen på dette her og kunnskapen blir mye større, for det jo, som du sa også tidligere, at den kunnskapen har jo overhodet ikke vært der. Og det å kunne opplyse, altså det å kunne opplyse unge mennesker spesielt da, om du velger å putte i deg testosteron og steroider og den biten der sånn når du 18, 19, 20 år, så vet du faktisk ikke om du risikerer, eller du risikerer uansett, men du vet ikke om du da kan få barn, eller om du kan få andre store problemer fremover i livet. Og det jeg mener, det jo ting som faktisk burde skremme ungdom fra å velge å bruke dette her sånn. For altså når du har 18, 19, 20 års alder, så har du en ekstrem produksjon, de aller, aller fleste i hvert fall, i utgangspunktet. Og så velger du likevel å døtte i deg noen syntetiske greier som ikke du vet hvor kommer fra eller noen ting, og så kan du risikere at du faktisk aldri får i gang din egen testosteronproduksjon, som igjen vil da resultere i problemer, og for eksempel at du kan aldri bli pappa eller mamma, ikke sant? Men det jo ofte da, så ser de her unge menneskene da, at andre da, som har brukt kanskje i flere år, de har barn og liksom lever helt normale liv. Ja, men det jo som henne sier da, det jo en russisk rullett, ja. Det vet vi ikke. Nei, ikke sant? Nei, så det jo en av de grunnene til at vi har laget vår egen nettside som heter steroidelab.no da, som veldig nett på informasjon. Det ingen skremselspropaganda. Joakim er med nå, samme helsesista. Hun taler Engvik. Mm. Og vi har andre filmer. Vi har vel 8-9 videoer nå av tidligere brukere som forteller sine historier helt nett på, og som de også helt ærlige på. Det funket. Det funket veldig bra i startfasen, men her sitter jeg nå. Og vi har laget en del animasjonsfilmer også, som helt sånn nettopp, som bare gir helt vanlig informasjon, uten å skremme eller komme med pekefinger eller moralprekene. Korte filmsnutter, og vi ser jo nå at på denne nettsiden, så jo filmene våre blitt sett over 1,2 millioner ganger, og de på norsk. Ja. Men vi annonserer for dem på Snapchat, Facebook, Instagram, og det for å treffe de litt yngre også, ikke sant? Sånn at man kan gå inn og trykke seg inn og se på den informasjonen de trenger. Samtidig så ligger det da lett tilgjengelig informasjon om hvordan nå frem til oss da, hvordan få hjelp, ikke sant? Ja, for jeg tror også det som Andreas nevnte her, at den store andelen av de man kjenner til som har valgt å bruke det, har ikke sånne problemer og ikke sånne utfordringer. Og ja, herregud, jeg kjenner jo bøtter og lass som aldri har meldt om noe dårlige erfaringer og sånn, og da blir det jo lett å se til, ja, men altså, det funket jo for han eller hun, og det har aldri vært noe problemer, da kan det jo ikke være noe problem for meg heller. Så det der, den opplysningsgreia tror jeg veldig smart. Men nå jo heller ikke dårlige erfaringer noe man kanskje Nei. Deler med seg til hvem som helst heller. Nettopp, du sier jo ikke til kompisen at jeg har ikke fått opp nettopp på de siste ukene, men ser bra ut liksom. Det sier man jo ikke. Det må være noe dere ser, tenker jeg. Ja, de er fortvilet, ikke sant? Jeg har ikke lyst på kona mer. Nei. Jeg har ikke sekslyst, ikke sant? Jeg har ikke potens. Jeg skikkelig depressiv, selv om jeg utad ser sterk, fin og flott ut, funker bra i jobb, ikke sant, holder på. Ja. Men innvendig så det ganske mørkt. Ja, ikke sant. Og det ikke sant, det ikke sånn du snakker om, og i hvert fall gjør ikke dere menn det. Nei, dessverre. Det helt klart. og når du også kanskje har vært den som har valgt å begynne med dette for å få en boost, så det enda vanskeligere å snakke om. Og dessverre, samfunnet ser på dette her, som juks, og det mye vanskeligere å snakke om at du bruker steroider eller testosteronprodukter enn at du røyker hasj eller tar litt kokain eller drikker litt mye, rett og slett. Det ting folk, de vil ikke snakke om det, de tar det ikke opp, ikke til legen sin, ikke til kompisen sin, heller ikke til kona sin. Hva den vanligste bivirkningen eller sånn langtidsvirkningen som dere ser som folk sliter med kanskje da etter mange års bruk? Det de psykiske konsekvensene. Folk kan ha vært innlagt, fått hjelp med hjerteproblematikk, andre problemer fysiologiske,
og ikke blitt kartlagt nødvendigvis, for du får jo alltid god hjelp i Norge når du har noen akutte problemer, og det er ikke nødvendigvis at hjelpeapparatet har etterspurt hva årsaken kan være. Men når du får de psykiske problemene, da sliter folk. Det er absolutt det tøffeste, altså. Når du ikke har energi mer, livet er ganske mørkt, og dette her med seksualdrift, ikke sant? Det å ikke ha potens når du er noen av 20, ikke sant? Eller 40, det er ganske kjipt. Og du vet innerst inne. Det vil jeg påstå er rimelig kjipt. Det er kjipt. Det er vel en av våre menns store scenarier. Ja, det er skrekkscenario. Ja, det er det. Så sånne ting må jo på en måte fram, da. Mm. Og jeg holder på å si, nå har vi fått en veldig god innledning fra deg, og det er kjempebra. Du må gjerne bare bli, men jeg tror kanskje også nå har vi sittet og chattret i en halvtime, så ja. Da kunne vi kanskje tatt noen ord med minister Joakim som sitter ved siden av deg. Mm. Hvis ikke du har noen viktige ting du vil komme med. Jo, vil dere ha det telefonnummeret folk kan ringe, eller vil dere nevne det et sted? Vi kommer til å nevne både det muntlige her og nå, det kan jo du gjøre, og så kommer jeg til å legge det på. Vi legger det skriftlig også. Ja, for da kan dere legge det på, altså mailen min, eller denne mailadressen, er steroider@ous. Steroider@ous. Ja, bindestrek. Mm. H for helse og F for foretak. Yep. .no. Og telefonnummeret er 46. 46? Ja, 95. Yep. 97, 91. Yep. Der kan du unge og blir anonym, fordi det blir helt sånn langnummer på 17 siffer eller noe sånt jeg får opp. Mm. Og så er det steroidelab.no. Det er dette siden vår. Supert. Det skal vi få lagt ut både. Min info. Ja, kjempebra. Tusen hjertelig takk til deg. Nå stikker Andreas av. Jeg tar med litt kaffe, ja. Hei, en liten ekstra melding her. Da denne podcasten ble litt lang, så valgte vi å dele den i to. Første del var da med representanten fra steroidelab.no. Neste del med Joakim, den kommer om kort tid, så følg med og hør begge podcastene. Takk for at du hører på oss.